Ja, først og fremst så sitter jeg vel igjen med en følelse av at det å drive byutvikling, det er jo det er egentlig en oppgave man skal tilnærme seg med en god del ydmykhet. Vi er jo i den ganske formidable situasjonen at vi, det vi bygger nå, det kommer til å stå her kanskje i hundrevis av år, i hvert fall en del av det. Og ja, det gjør jo at man kan bli, litt ydmyk og egentlig få litt, nesten litt prestasjonsangst. Gjennom å ha vært her i dag, jeg måtte dessverre stikke av en liten stund midt på, så jeg fikk ikke fått med meg alt, men gjennom å ha vært her det jeg har vært her, så blir jeg likevel litt rolig. Og jeg har lyst til å egentlig legge vekt på noe av det som du sa, Guri. Altså nå har jo det offentlige og reguleringsprosessen, for å si det sånn, har jo sørget for at det er brakt veldig mye ressurser til Bjørvika, altså i form av kulturinstitusjoner og i form av rett og slett at man har regulert også for, vi kaller det, den moderne byen, den integrerte byen. Så jeg tenker jo at mye av grunnlaget ligger her, og det å da ta et utgangspunkt i det å faktisk innby til samarbeid og skape samarbeid, få folk til å agere sammen og bruke det vi faktisk har, det vi bygger og det som kan si, byen har lagt her. På en god måte, det tenker jeg er noe av det vi skal gjøre. Og så litt sånn hjertesukk, egentlig litt det Bernt sa også litt tidligere i dag, egentlig rundt dette med Middelalderparken, som jeg også sitter igjen med en litt sånn ekkel følelse rundt. Når vi da lager denne nye, flotte bydelen, så må vi jo passe på at vi ikke gjør deler av den utilgjengelig og gjør den til for eksempel Middelalderparken da, til et museum som faktisk vi ikke kan bruke fullt ut. Så det er vel kanskje også en sånn greie som jeg tror vi kommer til å jobbe sikkert opp imot dere på også i tiden fremover da. Men samarbeid tror jeg vi ønsker å invitere, eller ikke tror jeg, det vet jeg at vi ønsker å invitere til. Vi er allerede der. Vår visjon er å skape den mest attraktive byen, og det klarer vi ikke uten å samarbeide med alle, egentlig. Takk for det. Da, Tone, har du noen snarlige kommentarer? Ja, det var nesten litt dårlig gjort. Ja. Jeg kom jo nå. Men jeg hørte på Guri da, og det er jo stor enighet egentlig om, jeg føler egentlig bystyret generelt det, at vi har ambisjoner om at alle de områdene vi utvikler skal være gode for alle aldersgrupper. Men som Guri også sa, som jeg nevnte i mitt innlegg, det er ganske smart å ta utgangspunkt i de små, for det er noe med mobiliteten til barna, den er på en måte like begrenset egentlig som mange av de eldre, og vi skal jo også være aldersvennlig by, så det er på en måte, hvis man tar utgangspunkt i barnetråkkene, så kan man også legge til rette for en aldersvennlig by, fordi mobiliteten er omtrent den samme, for eksempel. Sånn at det er mange positive gevinster for alle oss andre, uansett om vi er høye, lave, eller halte, eller blinde, eller hva det måtte være. Det er veldig greit. Og jeg har også fartet rundt i byen med barnevagner og testet universell utforming. Det er utrolig hva man oppdager. Så vi har alltid noe å strekke oss etter. Men igjen da, alle disse nye utbyggingsprosjektene, når vi skal bygge ut nå i Bispekilen og Kongsbakken og så videre, så har vi muligheter til å ikke gjenta feil som vi har gjort før, men å prøve å tenke enda litt lenger. Så jeg er positiv for fremtiden for barna. Men jeg har bare lyst til å utfordre deg litt da, eller også Rolf da. Jeg gjorde det i pausa også, men du har jo visjon om at dette skal bli det mest attraktive. Mest attraktive. Og så har vi jo hørt flere her peke på vi må bygge broer, vi må få dette her til å samspille på en veldig god måte. Kombinert med din kommentar, Tone, om at dette er den mest fantastiske eller interessante byutviklingseksperimentet. Jeg har så, hva kan vi gjøre nå? Det ligger så, etter min mening, så i korta at her bør man gjøre noe cross-samarbeid rundt å få løfte litt denne broa, kulturelle broa, hva det måtte være, mellom Grønland og Bjørvika. Du kan godt beholde mikrofonen, hvis du skal Rolf si først. Ja, kanskje det kan, men ja, som du sa, du utfordret meg litt i pausen på det også, og det er klart, alt samarbeid handler jo om at man faktisk begynner å snakke sammen. Så det er vel kanskje trinn nummer en, at vi blir klar over hvem er aktørene, hvem er det man kan snakke med, hvem er det som har en stemme og er interessert i å få til noe og gjøre noe. Så kanskje det er trinn en, og da vet jeg at du har noen ideer om hvem noen av de kan være.
Så hvis vi da bruker deg som kobler, jeg vet ikke om det lov med koblervirksomhet, men la oss si at det lov i denne sammenhengen, så kanskje vi kan begynne der. Jeg har lyst til å gjøre det helt konkret, fordi Nasima Zahir sa i sted at hun har et korps som jobber etter min by, mitt ansvar. Jeg synes jo det å la de få teste ut det i praksis hadde vært helt fantastisk. For det mangler det, ikke sant? Det en konkret virkelighet. Eller å jobbe helt konkret nå. Så koblingen er her vi har gjort, og med ganske mange vitner. Ja. Guri? Ja, takk. Nei, jeg litt sånn tilknyttet til det du tok opp nå, men også litt sånn hva vi må tenke på videre da, i utviklingen her, så synes jeg jo at det var veldig mange i de sesjonene jeg har vært med på, noe fall, som trakk frem det med at Bjørvika må henge sammen med resten av byen, og særlig den bydelen som det tilhører, altså gamle Oslo, og med Grønland og Tøyen, og hele den delen av byen, og hva kan vi gjøre for å sørge for at vi faktisk gjør det, slik at både den som bor og oppholder seg på Bjørvika får med seg det beste av byen innenfor, og omvendt. Og det å sørge for at da alle disse offentlige rommene for det første er både tilgjengelig og interessant for alle, for det kan godt hende at de er for så vidt åpne og tilgjengelige, men det er ikke noe du liksom fær over jernbanesporet for å oppleve. Og at du har noen sånne institusjoner på kryss og tvers da. Altså, det trenger jo ikke være noe ulempe egentlig om noen som sa vi burde hatt sånn som biblioteket på Tøyen, nede på Sørenga. Men det kanskje ikke så dumt om dem som bor nede på der valfartet til ungdomsbiblioteket på Tøyen heller. Og så får heller dem på Tøyen komme til Deichman. Altså, at du har noen ting som gjør at det blir attraktivt å reise litt mer på kryss og tvers. For selv om det er, jeg tror det er vanskelig å unngå at det blir en annerledes befolkningssammensetning i de nye leilighetene på Sørenga og Bjørvika enn det er i gamle Oslo. Det tror jeg det er umulig å tenke seg at det ikke skal være litt forskjell. Men det at du i hvert fall reiser på kryss og tvers, at du har noen fritidstilbud, at du har ungdomsskole, videregående skole, altså sånne ting som gjør at det faktisk er møteplasser på kryss og tvers, det tror jeg er ekstremt viktig for å bygge ned avstandene og bygge broer mellom de her ulike delene av gamle Oslo. Og Bettum på IKM. Neste ja. Års satsning er fordommer. Og jeg var jo veldig spent på hvor du ville hen. Men når du landet på, ja, de gjensidige fordommene, både også mot Bjørvika, som jeg snakket om litt innledningsvis, at man hadde ikke noe tro på Bjørvika. Nå kan vi bevise det urett. Så allerede så går det an å tenke, hvordan kan vi jobbe med fordommer begge veier? Helt konkret sammen med IKM, som er en velfungerende institusjon. Absolutt. Du hørte det nå? Ja. Louise, før vi går, slipper til salen. Ja. Ulig koblevirksomhet her. Ja, men du vet, jeg tar deg på alvor hvis jeg får... Ja. Nej, altså jeg synes jo også, det har været utrolig mange, utrolig fine indlæg i dag, og jeg kom til at tænke på sådan et ret fint citat fra hende, der hedder Jane Jacobs, som er urbanist, og hun siger det her med, at the outside of our houses is the inside of our cities. Og det synes jeg egentlig er enormt fint og rigtig stærkt her ved Bjørvika, at der er så meget fokus på udrummene og byrummene. Tid i andre projekter bliver vi bedt om at lave en udomhusplan, det der ligger udenom husene. Og jeg kæmper sådan for, at vi skal kalde det en byrumsplan eller en landskabsplan, fordi jeg er bekymret for, at vi tænker for meget udenom bygningerne og ikke ind i byerne. Men samtidig er det jo så også vigtigt at tage på alvor, at det faktisk er det, vi gør her i Bjørvika, at vi bygger byrummene og udrummene. Og det skal gøres med kvalitet, og som jeg var inde på tidligere, med fokus på natur i byen. Lidt som Tone var inde på, at vi skal ikke bygge børnene ud af byen, så er vi jo også optaget af, at vi skal ikke bygge naturen ud af byen. Og det mener jeg hænger meget tydeligt sammen, at vi skal sikre sanselighed og biodiversitet. Da tror jeg vi skal begynne å slippe til salen, men jeg har bare lyst til å si min siste, siden jeg har hoppet ut å være nøytral, så veldig nøytral, men som jeg også tenker på i disse, holdt på å si, Trump-tider, men som har også vært dratt frem av ganske mange, dette med utenforstandskap, det er vår sak årene fremover. Det må vi jobbe mot at skjer, og inkludere flere og flere i det fellesskapet. Da har jeg en to på talelista før Rosa Genser. Det fine med den talelisten her er at det er Sørenga-beboerne, de nærmeste naboene til Barcode. Og så Espen Tørum, du er styreleder. Er du her fortsatt? Der, ja.
Vær så god, du vil ta det derfra. Ja, hun løper opp til deg. Hallo. Vi hører deg. Ja, bra. Jeg styreleder i Sørengstranda. Sørengstranda sameie. Vi nærmeste nabo til den nye planlagte skolen. Vi ønsker jo selvfølgelig denne skolen velkommen. I dag det jo en tom tomt. Vi nå nettopp blitt gjort kjent med at skolen skal dobles i volum. Den skal bygges meget høyere enn opprinnelig planlagt. Den skal bygges nærmere vår tomt. Altså tett innpå, vi snakker om kanskje avstand som nabobygg til dette lokalet da. Og mange av de leilighetene som vender mot skolen, de i utgangspunktet ikke gjennomgående. De fleste ikke gjennomgående. Det små leiligheter, det kanskje mange fremtidige foreldre. men dette vil jo påvirke veldig både ja, spesielt liksom disse boligene og disse personene som bor i de boligene, men kanskje også hele området egentlig. Og vi legger en del føringer på det. Og så var tidligere innlegger har jo vært innom at skolens størrelse kanskje ikke dimensjonert, eller den jo ikke dimensjonert for denne tomten. Og i tillegg da så på en måte skolen vendt på en annen måte enn de opprinnelige planene, som gjør at det man kunne forutse når man kjøpte leiligheter der, det er nå helt endret. Og i disse dager så akkurat hele prosjektet, som dere kaller det, men det jo faktisk nå et utsolgt sameie hvor det fullt innflyttede personer som har kjøpt leiligheter på disse forutsetningene. Dette kan jo også skape en del sånn utfordringer i forhold til hvordan kan man her ønsker jo kommunen å bygge over tomtegrenser, bryte regler som ikke private utbyggere ville kunnet få aksept for, rett og slett. Og så blir det litt sånn, nå vi en stor, altså vi har et dilemma i hele Oslo, hvor på en måte det snakk om boligbygging som en utfordring, og nybygg må jo på en måte ta unna en del av det som boligprisvekstutfordringen i Oslo. Med den type endringer så tenker jeg at det vil jo få presidens for fremtidige prosjekter også. Hva kan man egentlig forutsette når man skal kjøpe bolig i nærheten av et offentlig bygg? Men det er kanskje ikke rette personer til å snakke så mye om det her, men jeg ville gjerne bare lufte litt vårt utgangspunkt, altså våre endrede forutsetninger, og i hvilken grad vil vi kunne bli involvert i type prosesser som dere har rundt utforming, som vi har masse synspunkter på, som dere vil skjønne. Jeg ser at det fint at barnetråkk hensyntatt, men vi kunne også tenkt meg litt voksentråkk i disse utformingsplanene. Da. Så jeg stopper litt der. Så. Ja. Det var flere spørsmål og flere problemstillinger. Jeg vet ikke om noen føler seg kallet. Vi har jo både planmyndigheter og... Ja, Tone? Ja, jeg tror jeg skal si noe kort, men jeg jo ikke riktig byråd i for seg, og byrådet får jo ikke denne saken før plan- og bygningsetaten avgir sin anbefalte innstilling, og det jo mange lovpålagte prosesser som ligger i lovverket, som også involverer naboer og så videre. Og som jeg også sa i mitt innlegg, så jo ikke størrelsen lagt helt enda.
Vi tenker oss 1200 elever, men det kan gjøres endringer underveis, og bystyret skal jo også behandle en skolebehovsplan som ser på kapasitet, som skal behandles neste høst. Igjen, sånn at det, men uansett, naboer vel kanskje de som, som har, sikret mest involvering gjennom lovverket. Så, så derfor må jeg bare, forutsetter at plan- og bygningsstaten følger de lov og regler som gjelder involvering og, høringer med, berørte, parter. Men skole skal vi jo ha det. Det er det ingen, tvil om. Da vet jeg ikke. Du, kom jo helt sikkert ikke å være helt fornøyd akkurat nå, men du fikk i hvert fall lufta det, synspunktene. Og man, alle vet jo at bristende forutsetninger eller endrede forutsetninger gjør jo noe med de som er involvert. Da er det en til fra Bjørvika. Kurt Lundekvam. Ja, vær så god. Søringa. Ja, altså det er litt i samme... Du må si hvem du er. Ja, Knut Lundekvam heter jeg. Jeg har nettopp flyttet inn på Søringa. Ikke akkurat affisert av skolen sånn direkte, men jeg kjenner jo de som vil bli det. Jeg vil bare si det at jeg har veldig lyst på en skole der. Det kan godt gjøres litt større, så gjerne så lenge det gjøres hensiktsmessig og, hensynsfylt da. Men hvis dere ser på kartet der, så ser dere den sentralparken som går hele veien der. Og den var det meningen å koble på Kongsbakken, den også kryssende parken. Litt av tanken med Fjordbyen har jo... Nei, det er sentralparken i midten der. Altså, og, det er Lånmeldingen? Nei, nei, i midten mellom byggene på Søringa og Stikkeren. Den, ja, selvfølgelig. Utskyld. Du tenker på den koblingen ja. Her? Ja, og der skulle det være en kobling mot Kongsbakken, som dere ser der. For å sikre frie siktlinjer og, åpne opp fjordlandskapet. Og det var litt av tanken blant, bak hele Fjordbyen, at dette skulle åpnes for allmennheten. Og de private utbyggerne der, de har ikke gjort det arealet tilgjengelig for offentligheten, håper å si fordi de ønsket det. De har gjort det fordi de har blitt regulert til det av kommunen og Bjørvika-planen. Så det jeg er bekymret for nå, det er at planforslaget som ligger inne for utdanningsenheten, det er siste tomt der ute før dette er koblet sammen. Og der vil de da lukke igjen dette byrommet og kutte hele den forlengelsen. Det kommer til å ha store konsekvenser for allmennheten og alle som bruker området, også de barna som skal gå på den skolen. Plan- og bygningsetaten har jo gitt sin anbefaling. Det ligger jo ute på nettet nå, det kan alle lese. Der sier de at disse 1170 elevene som utdanningsetaten ønsker er ikke realistisk for tomten. Men husk at den er regulert til 8000 totalt boareal, og her ønsker man å doble det til 16000 på samme tomten, og det er klart at det har konsekvenser for omgivelsene. For å få til det så ønsker de da å ligge unna minimumsnormene på, utearealer for barna, og de henviser da til offentlige områder, og vi tror at det er bedre at barna har sine egne arenaer og har trygge, skoleområder. Og så vil jeg bygge inn og lukke igjen denne sammenkoblingen. Og der er jo plan- og bygningsetaten rykende uenig med utdanningsetaten. Men utdanningsetaten varsler det da i e-post at det er svært viktig at hele skoletomter kan bebygges i formålsgrense. Det vil si lukke igjen denne sammenkoblingen. Slik at skolegården blir størst mulig. Utdanningsetaten varsler derfor at de trolig vil gå videre med et planforslag som bryter regulær byggegrense mot sentralparken. Dette skal jo da videre til byrådet. Det kommer jo på byrådets kontor nå i desember. Det er ikke lenge til. Plan- og bygnings... Ja, konseptutvalget begynner da. Plan- og bygningsetaten etterlyser en arkitektkonkurranse, men vil ikke forplikte seg til det før det er sett på politisk da. Så spørsmålet møtte byråden, det er egentlig... Vil du ta hensyn til den Bjørvika-planen som ligger til grunn, som alle andre bygg er... bygd etter, og vil jo la også den gjelde for den siste tomten som tilhører kommunen? Det er egentlig spørsmålet. Ja, jeg skal ikke saksbehandle noe som helst fra en debatt, et debattpanel her, og jeg har heller ikke sett utdanningsetaten sitt forslag. Det er i og for seg greit at byråder ikke ser det før den er ferdigbehandlet av fagmyndighetene, både på skolesiden og på plansiden, før man eventuelt uttaler seg. Og dette med dispensasjoner og høyder og bredder, det skaper alltid engasjement. Og for å si det sånn, i min tid i byutviklingskomiteen så regulerte vi hele Søringa-utstikkeren, og det var ikke måte på hvilke dispensasjoner vi ga der, for å si det sånn. Sånn at det hele Søringa er full av godkjente dispensasjoner som man har jo. Så det at man alltid holder seg til en opprinnelig reguleringsplan, det er dessverre ikke tilfelle i Oslo kommune. Det er det mange eksempler på, både gode og dårlige. Jeg synes...
Nej, inte alltid dessvärre, men det är både gode, men det är gode och dåliga. Mitt parti har stemt for mange av dispensasjonene på Søringa, blant annet. Vi fikk større bad, for eksempel, sjøbad, fordi at vi jobbet frem det, når det var i strid med reguleringen for Bjørvika. Så man må ikke si sånn at med en gang man går ut over en reguleringsplan som var vedtatt i 2004, det 12 år siden. Det en del kvalitetsbegreper og andre ønsker man ønsker å få inn i byområder, som kanskje har endret seg, som er annerledes i 2016 enn i 2004. Sånn at i utgangspunktet kan man ikke si at en disp er dårlig. Men som sagt, jeg har ikke sett planforslaget fra utdanningsetaten, så jeg avventer på en måte de formelle prosessen som skjer ute i ytre etater, før da byutviklingsbyråden eventuelt trekker noe inn til diskusjonen i byrådet. Men det jeg hører da er jo at dette, du er hjertelig velkommen til å løfte dette politisk. Den kommer til deres bord snart, når jeg planen... Det tar nok noen måneder, altså. Ja. Det går ikke så fort, dessverre. For nå er det jo folk fra plan og bygg her, men jeg vet ikke om dere vil si noe som helst i denne saken nå. Sannsynligvis ikke. Fint. Rosa Genser, du kan få presentere deg. Ja. Og nå har jeg ingen flere på tallista. Ja? Ja. Jeg heter Liv Rønneberg og er også fra Sørenga, har bodd der i 5 år og fulgt denne utviklingen hele tiden siden før jeg meldte meg på, rett og slett, prosjektet. Og er himla begeistret over å bo der ute. Jeg synes det er kjempefint og veldig fint og spennende at denne skolen nå kommer som vi har ventet på. Men det er overraskende for oss som bor på Sørenga at når da planene offentliggjøres, eller nesten offentliggjøres, som siste brikke i utbyggingen, så er det altså med en doblet størrelse og med ambisjoner om at man skal gå innover fellesområdene igjen. På søndager så er det 30 000 mennesker som går ut på badet. Det er en, de går i en sånn gjennomstrømmende elv bortover havnepromenaden. Det er jo helt fantastisk. Men det genererer søppel, det genererer slitasje, og det fratar oss, det lammer oss beboere litt. Hvis vi i tillegg skal få dobbelt så mange skolebarn, som skal bruke sentralparken, som egentlig ikke er noe offentlig område på dagen, for det er jo barnehager. Det de skal bygge av sentralpark, det skal de begynne med nå i mars. Det er den ytterste delen som da sies at skal bli uten barnehager. Og, nei, det var litt lengre inn. Men over halve området er ikke park for beboere der. Det er et bruksområde som vi kan bruke om ettermiddagen. Og jeg vet ikke om vi også havnepromenaden da på vestsiden, den er jo også badearena. Gryneløkka foretrekker å bade der, for det er rett inntil ølstasjonene, ikke sant? Var det en fordom nå, eller hva var det? Hva synes du? Så det er en bønn fra meg også om at dere tenker dere godt om før dere griper inn i den gamle reguleringsplanen som jo er en byromsplan som ble lagt før bygging, og som da skulle gi en gjennomtenkt løsning for at folk skal trives. Takk. Da er det deg der oppe. Ja, vi kan ta deg først, og så deg etterpå. Her. Ja, dere må bare kaste dere frem på. Jeg skal ikke kommentere selv utbyggingen, for hvis den er langt fra byrådens bord, så er den enda lenger fra bystyrets bord. Men bare si det at det er godt mulig at som politiker så kunne man tenkt at det var synd vi ikke har bygd inn skolen allerede før vi fikk alle disse brysomme beboerne. Men jeg synes jo det her er faktisk et tegn på at det var veldig lurt at den skolen ikke er ferdigbygd. For jeg synes det er veldig bra at de som bor der faktisk har en mulighet til å påvirke resultatet. Nå skal jeg ikke love at det blir sånn akkurat sånn som dere ønsker dere, men det at det faktisk utviklingen skjer litt stegvis da, og at de som da bor der kan være med og påvirke hvordan de siste brikkene faller på plass. Det er faktisk kjempeviktig, så nå begynner vi å få de første sakene der folk som bor i det her området faktisk også uttaler seg om den videre utviklingen. Da er det deg. Ja, hei, jeg heter Bente Røsnes og bor i Barcode like borte her. Og tilbake til det du sa om å bruke gamlebyen eller bruene over og sånn.
En av de tingene jeg savner, det lys i den i enden av den brua som helt borterst. Når du kommer ned på den siden der, så hele gatebelysningen borte. På østsida eller sørsida? Ja. Nei, nordsida eller sørsida? Den gangbrua som går parallelt med bilveien. Ja. Der det ikke lys. Når du kommer ned den trappa der, så det helt mørkt. Dette var jo så konkret. Du må jo få lys. Hør her nå. Han sa, nei, du sa ikke bare finne ut av, du skal si løse. Ja. Geir, jeg kan jo si to ord om det, for det jo et problem faktisk med gatebelysningen i hele Dronning Eufemias gate også. Vegvesenet har problemer med gatebelysningen generelt sett i området. Så jeg vet, det ryktes noe om noe feilleverans og noe LED-lys som ikke fungerer, og jeg kan ikke det tekniske, men det er ting som er, de er klare over, og som de jobber med å utbedre. Ja, det, jeg antar at det det samme som gjelder. Ja, det i hvert fall på andre siden, på Gamleby-siden, okay. I Svegårdsgate, der du kommer ned i Svegårdsgate. Ja, men da det ikke det samme. Ok, jeg trodde det var på denne siden. Nei, og der, den veien bruker jeg masse, men nå når det blitt... blir jo fort mørkt, så det ikke noe særlig hyggelig å gå der, for det, veldig ofte så det noen som under der og holder på med et eller annet. Så, ja. Høres ut som at dette mulighet for en quick fix. Geir Lynnebakken har nå påtatt seg ansvaret for å finne ut av saken. Da det en dame med briller der. Hun. Og vi har hørt hva du har sagt, Geir. Ja, hei, jeg heter Laila Gjertstedt. Jeg bor også på Sørenga og har bodd der i 3 år. Og mitt ønske altså ganske konkret, som et resultat at det har blitt mindre grøntarealer på Sørenga, så ønsker jeg meg veldig en kompensasjon for det i form av en enklere adkomst til Ekebergåsen, Sletta og Ekebergskogen. Det, jeg veldig glad i å gå på tur, og jeg går gjerne litt for å komme ut i mer grønne områder. Men i dag så må jeg også gå en skikkelig bytur før jeg ender opp og kan gå oppover Ekebergåsen. Så jeg lurer på om det noe nytt med å få til en avkomst, sånn at vi kan komme enklere opp i åsen og gå som ordentlig tur i. Og jeg bor på Ekeberg, og det irriterer meg. Andre veien. At ikke, det, jeg kan se at det så nære, og så må jeg gå kjempelang rundt. Men dette har vært snakket om mange ganger. Det noe nytt? Jeg tror Geir kanskje den nærmeste til å si noe om det. Bernd, eller, det pekes på Bernd. Han skal si noe etterpå. Så men helt konkret så det jo i hvert fall sånn at det jo en rekkefølgebestemmelse at den broen der skal bygges før disse byggene kan tas i bruk. Det ikke sånn der? Jo. Men det noe... Mm. Her. Du tenker der? Det her, ikke sant? Det okay. Den vi... Okay. Vi som bor på begge sider ender av den. Det jo den da, det vet jeg dessverre ikke gjennom, så da må Bernt... Men det har jo vært i forbindelse med Søringa bru, så har det vært en sånn... Der syklister og gående tenker veldig på den linja der, transportlinja der. Bernt, da var det din tur, passet bra. Du kan reise deg så folk ser... Ja, Bernt skal inn, ha veiendom. Jeg skal prøve å gi noen svar, og så skal jeg gi noen spørsmål. Men vi kan begynne med siste. Det vi også savner på en måte en overgang. Når man har et så fint nytt byutviklingsprosjekt, så må det være mulig å kunne bruke åsen rett bak seg. Det vi vurderer og ser på er på en måte denne tomta som ligger rett her, som heter så fint D6. På fagspråket. Den har en, som jeg sier, Norges rekord i utnyttelsesgrad. Det 1000%. Så der har vi en utfordring med å se hvordan vi kan innpasse volumen. Men det vi vurderer å gjøre der er på en måte å få en overgang fra det bygget, eller inkludert i byggeriet, på en måte over til Ekebergåsen. Så det en del av den prosessen når vi går i gang og tenker på den tomta der. Det håper jeg at vi kan få til, for det er alt for langt å gå rundt og komme til Ekebergåsen når du, ja, som Anne Berthe sier, det er rett ved. Er det riktig å si, Bernt, at det ligger noen år frem i tid? Ja, det gjør det jo. Er det mulig å håpe på noen temporære tiltak? Så for eksempel, bare det å lage en trapp fra enden av Søringa bru ned hadde jo hjulpet masse, selv om ikke syklistene får det. Ja, du kan få snakke etterpå. Ja. Vi har ikke sett på temporære tiltak for å få det til. Det vet ikke om Gera heller.
Nei, men jeg tror vel det Søringa bro til syvende og sist blir revet ned. Tror du ikke det? Nei. Skal den stå der for evig? Den permanent. Vi mangler en trapp. Ok, da skal vi reve det. Den står revet. Vet du svaret? Det jeg som vet svaret, så husk å få det etterpå. Skal jeg svare på meg en gang? Nei, ta det du. Ta det du skal si. Ja, det andre som har vært... Jeg kjempeglad for at det engasjement rundt skolen. Det har vi jo. Det som vi ser på nå i forhold til at skolen blir så mye større som opprinnelig planlagt, var at der ligger en tomt ved siden av... Dette på en måte på betegnelsen D2-tomter, og så ligger den en annen tomt her, som regulert i utgangspunktet til næring, altså kontoret og annet bruk. Og det vi ser på nå i samarbeid med utdanningsetaten om vi kan bruke en del av denne tomta til skole for at ikke man må gå for mye i høyden og ha for stort volym her. Men det, ja, det skal en KVU nå gå fra utdanningsetaten til kommunen og sånn som jeg har forstått det, og dette på en måte litt spørsmål, for jeg har vært bekymret for om skolen står ferdig i 2022. Man kan godt mistro utbyggeren sine hensikter, men vi eier det Oslo kommune til syvende og sist, så tror meg nå vi har på en måte en sjel for og en lidenskap for å få den skolen på plass. Og Guri, du sa at man godt kunne vente med å bygge skolen. Jeg litt uenig i det, fordi at jeg mener... Nei. Ja, men jeg mener infrastruktur... Alle er enige om 22 nå. Ja, men jeg skulle gjerne hatt den i 18, altså. Fordi jeg mener infrastrukturen bør være på plass. Når man ferdig med et område, så bør infrastrukturen være der. Man bygger ikke den til slutt. Men grunnen til at jeg er bekymret, da, Tone, det er fordi at KPU-en går nå til kommunen, og det tar cirka et år før den behandles. Og så skal det reguleres, og så skal det bygges. Det derfor jeg bekymret. Så for, og hvis den ferdig i 2022, da blir jeg veldig glad for det. Ja, det tror jeg min. Og det tar tid og gjennom disse prosessene, og da 22 ikke langt unna. Jenny Hansløv fra Bymiljøetaten. Jeg hadde ikke tenkt å si noe, men jeg bare... Du ble fristet når Søringa Bro kom på tilfeldigvis. Jeg jobbet med handplanene, disse oransje konteinerne og veivisningsprosjektet. Men i forhold til å få på plass en midlertidig trapp, så jobbet Bymiljøetaten med det i 2017. Men det bare en midlertidighet, og vi vil det skal kommunisere at det midlertidig reversibelt, på samme som konteiner som har blitt stående et par år. På sikt så bør man, hvis det vellykket, og behovet fortsatt der, fordi det vi har snakket om å få tilbake den broa som er fjernet her, ja, det må på plass. Ja, men bare for å avbøte behovet sånn, de neste 5 årene, så må man heller vurdere da, om det behovet fortsatt er her i forhold til flere tverrforbindelser nedover til. Her er vel 5 alternativ som plan- og bygningsetaten har laget en mulig studie over. Og det er vel ikke for å velge ett. Det beste det er vel for å egentlig få til flere tverrforbindelser hele strekken nedover. Og da kan man se på om det behovet fortsatt er der, og mange nok ønsker det, overfor Jernbaneverket, og, altså plan- og bygningsetaten og beboere og antikvariske myndigheter, så burde, burde vi ha en arkitektkonkurranse og se på skråningen over, med flott utsiktsdepot og sidevangene her på den gamle broa, og eventuelt heis og trapp og sykkelløsning. Men det ligger langt frem i tid. Men sånn som jeg ser det når vi får på en trapp her, så er det litt mørkt nede i kroken her, litt mørkt under broa, i forhold til også det bygget som da vil ligge som en trafikkstøyskjerm, ser jeg for meg, så vil den egentlig skjerme også for folk som skal komme ned og komme seg ned. Så da må man jobbe litt mer med det, men som sagt, i en arkitektkonkurranse vil man kanskje se på knap og alt samtidig. Tusen takk for det oppklarende der. Geir har tatt på seg alle sånne lysproblematikk. Alt som mørkt. Da har vi alt i mørke. Det deg, ja. Du kan komme deg i møte. Nå det 6 minutter igjen. Jeg heter Chitran og har kjøpt leilighet på Søringa.
Jeg har et lite, men sterke ønske om å få buss 85 gå opp til det. Og jeg synes det går så sjeldent en gang i timen. Det for når barna kommer hjem fra skolen, så må de spise raskt og gå til aktivitet. Da blir det veldig stresset. Da du heldig å ha Guri her, så den kan vel kanskje du ta med deg? Ja, det er klart at et bedre tilbud på offentlig kommunikasjon er ekstremt viktig. Og det er kanskje noen av de områdene vi får flest henvendelser om. Nå er det jo dessverre ikke jeg som bestemmer lenger, så mer er det vel Tone som må ta det med seg mer enn meg. Men det er definitivt et sterkt behov for å videreutvikle de kollektive løsningene her, og sørge for gode forbindelser til flere steder i byen. Ikke bare tenk på en måte inn mot sentrum heller, og tilknyttet til Jernbanetorget, men også andre veier. Så vi tar med oss det. Er det et siste spørsmål? Ja, Stein? Kolstø. Ja, det Stein Kolstø, Plan- og bygningsetaten. Takk for fint seminar, og jeg synes det var veldig artig å ta opp dette temaet nå, for nå begynner jo Bjørvika å bli befolket med ordentlige mennesker, ikke bare de som på tegningene, og det synes jo jeg fantastisk å se på. De siste menneskene som bodde her, de forlot jo Bjørvika som på 30-tallet, men så kom de da tilbake igjen for 10 år siden omtrent, så det veldig artig. Og temaet var jo barn da, barn i byen, hvordan kan barn ha det godt i byen? Og jeg har vel egentlig to ting å snakke om. Det ene er, jeg har jo selv en gutt da som 8 år gammel, og så satte jeg meg ned og tenkte akkurat nå i pausen, hva er det som gjør at han blir ordentlig lei seg? Og det er når kameratene flytter bort. Så det med stabile bomiljøer, prøve å få folk til å fortsette å bo her. Det går jo bedre. Folk bor lenger i byen med barn slik det nå, men enda er det veldig mange som flytter ut likevel. Og det er jo et utrolig komplekst sak å jobbe med, da, å få folk til å bli. Det har med fysiske forhold, leilighetsstørrelser, økonomi, boligpriser, ikke sant? Det er jo en rad med ting som er helt utenfor vår kontroll, men noen få ting har vi jo kontroll på med bomiljø og leilighetsfordelinger og så videre. Så det er bare en oppmuntring om å fortsette det gode arbeidet med godt bomiljø. Og så tenkte jeg at jeg skulle bare nevne et prosjekt som vi jobber med nå. Vi arbeider jo med den overordnede planleggingen av hele Fjordbyen, og alle disse årene vi har holdt på, så har vi jo alltid sett på landsiden. Vi har sett på landarealene og byggetomtene. Men nå har vi kommet så langt med det at nå begynner vi å se nøyere på sjøsiden og vannarealet. Så i de nærmeste par årene som kommer nå, så kommer vi til å kunne lansere ut noen prosesser rundt et prosjekt som vi kaller for aktiv vannflate, hvor vi skal se etter muligheter for å bruke vannflaten mer aktivt til rekreasjonsaktiviteter i byen. Og når jeg da tenkte på å knytte sammen Grønland og Bjørvika, så er det jo helt opplagt at hvis barn og ungdommer på Grønland vil padle kajak, så må de ned i Bjørvika. Sånn at det kan ligge noen sånne gode synergier rundt det der, og få tatt i bruk fjorden på en mer aktiv måte. Vi er helt i oppstarten, så vi har ikke så veldig mye mer å melde akkurat nå, men vi ser jo for oss at vi skal ha gode medvirkningsprosesser på det prosjektet også. Ja, så det var bare det. Takk. Og det har vært flere forslag til metoder her i dag, Stein, som kan hjelpe deg. Ja, Rolf? Det er jo glemmer akersjøga, da. Det er jo å padle gjennom fra... Ja, gjennom kulverten, ja. Ja, da. Ja, det er... Vi gjorde det med særlig sånne lukker. Da er vi ved veis ende. Jeg har... Lyst til å avslutte med å si at å bygge en ny bydel som Bjørvika fra hvertfall sånn nær samtidshistorie som var en havn og totalt transformere den til en ny by, det er helt spektakulært egentlig. Og det krever såkalt katedralsk tenkning. Vi må tenke over mange generasjoner egentlig når vi bygger den byen. Og det å tenke katedralsk er også vært inne i disse kunstprosjektene som jeg jobber med. Future Library som varer i 100 år. Altså i de store miljøutfordringene vi står overfor, så kommer vi til å måtte tenke katedralsk. Så jeg skal ta det med dere herfra.
at å bygge by, det i hvert fall å bygge katedraler. Og da vet vi at kulturen viktig, så nå det bare å ta tak. Vi har en fantastisk mulighet